på en plass jeg aldri har vært før, faktisk. Den har jeg sett på mange ganger på kartet. Ser spennende ut. Jeg har kjørt litt rundt i dette området nå i natt og sett etter vak. Jeg har ikke sett noe vak noe sted. Ikke her heller. Men tenkte jeg kunne prøve her uansett da. En spennende plass. Det er akkurat full fjære nå. Og vinden som var tidligere i dag har løya. Det var blåst kraftig tidligere i dag. Nå er det stilt og fint. Nydelig, sånn som jeg liker det. Lett regn, vindstille. Klokken er 1:15. Og det er stille og fredelig. Det er noen sauer bak meg da. Men nå er det fint. Nå er jeg på en liten tupp. Håpet er vel at det kanskje skal, etter hvert som det nå begynner å flø, at det kan komme litt strøm rundt denne tuppen, og at det kan komme noe fisk. Jeg må jo bare prøve, og så lærer man av å prøve og feile. Og hvis det ikke kommer noe fisk, så vet jeg i hvert fall det til en annen gang at ok, det trenger ikke å gå her og fiske. Det ser fint ut, men det er det nesten overalt her oppe i nord. Det er perfekt sjøørrethabitat stort sett overalt. Men det er altså ikke fullt av sjøørret overalt. Så mye sjøørret er det ikke her oppe. At det kan være fullt overalt, for det er mil etter mil etter mil etter mil med perfekt habitat. Så det gjelder egentlig å fiske, min erfaring at det gjelder å fiske i nærheten av en elv. Inn i enden av fjorden her kommer det ut en liten elv. Det spørs det bare om det er noe fisk uti her da. Det er mye mygg i år. Mye mer enn det har vært andre år. Forferdelig å gå i dette greiene her, altså. Det er noen som går ut i der og vaker, altså. Helt bitte små vak. Kan være, der var det en helt der inne. Jøss. Kan være sjørøye, altså. Det har vært gromt å få et. Der da. Hva det? Så ganger. Der er vaka. Akkurat der. Der. 2 meter lenger ut. Nei, det er bånd. Der. Vaker. I der. Det er flere fisker som går ut i her. Men hva er det for noe? Det var jo bittesmått små sei for alt jeg vet. Nå har jeg satt på en liten rosa loppe. Den er nappa det vel. Det går i bånd. Det er så grunt uti der.
fisk på. Så får vi se hva dette er for noe. En liten sei, ja. Det er det som går uti der. Oi, oi, oi. Ja, nå er jeg på nok en ny plass. Klokka er 3 på natta. Til Flør. Samme fjord som jeg nettopp var i. Da var jeg på andre siden. Et stykke lenger ute. Nå er jeg nærmere elva, så kommer ut inn i enden der. Det er ekstremt lang fjæresone. Sikkert over 1 kilometer lang. Jeg er da rett ut forbi. Og det Flør, og det er mye blæretang. Jeg er usikker på om jeg nå kommer ut forbi blæretangen i det hele tatt. Eller om det blir bare knot her. Det er som jeg alltid sier, det er bare å prøve. Så, får vi se. Aldri vært her før, som sagt, så da må man bare prøve seg fram. Helt sikker på at det er fisk uti her. En eller annen plass, og ikke sikkert han er rett foran her, men uti her. En eller annen plass er det helt sikkert noe fisk som gjerne skal opp og snuse litt i elva når det flør. Men om det er noe her innenfor kasteavstand, det er ikke lett å si. Jeg vet ikke hvor dypt det er uti her heller. Det ser ut som det er ganske greit her i hvert fall. Det var i noe. Det er sikkert noe tang. Det var ganske fint her nå da. Det er ikke så mye å si på. Nesten vindstille nå, og ja, midnattssol er det jo faktisk, fordi klokka er 2:15. Men det er ikke noe sol sør for polarsirkelen nå. Men her oppe er det sol. Det er litt kult. Et lite tegn til fisk. Nå går jeg og ser nå, sånn vakker. Jeg er da på plass på en ny plass. Som jeg heller aldri har vært og fisket på før. Kjørt forbi, har vært nede her og kikket. Men aldri fisket. Planen her er jo, der oppe kommer det ut en stor og kjent lakseelv. Og her er det også sånn en stor elvemunning, hvor sjøørreten normalt går opp. Og så går han på flo, og så går han ut igjen på fjære. Og nå fjærer det. Nå er det vel drøyt 3 timer til fjære. Og da er håpet mitt at sjøørreten kommer nedover langs land her, og gjerne holde seg langs land her mens han venter på neste flo til å gå opp igjen. Det er et fint strekk her. Dette er sjøen. Elva slutter et par hundre meter der oppe. Så vi må bare få flua uti og prøve. Fiske blindt. Så lenge jeg gidder. Se om det er noe.
har troa. Det har jeg stort sett alltid når det begynner, og så avtar den etter hvert. Flott, det er jo utgangspunktet flott bånd her. Flott sjøhabitat. Mange fine hytter også bak meg her. Nå får vi se om det er noe fisk, først og fremst om det er fisk, og så om man vil bytte da. Fiske med Scott Sector klasse 6, Rio Coastal Quickshooter klasse 6 og en jiggy. Vinden kommer skrått imot fra min høyre, så da blir det bakoverkasting. Alt burde ligge godt til rette til å kunne få fisk her nå. Vær og vind og flo og burde være perfekt her nå. Der nappa det, gitt. Det gjorde det. Garantert. Nappa på stoppet. Der sitter den. Tok et stopp, og så det var jo ikke en stor fisk det da, men det var i hvert fall en fisk. En liten sjøørret. Da slapp av du, lille venn. Så skal du få svømme videre igjen. Det er en det er en flott fisk. Trellrød. Flott fisk. Det var jo en god start det. Ja, det var den igjen. Det var en god start det, ja. Å få fisk med en gang nesten. Og der var det NT på. Det er viktig å ikke bare tro at den har funnet alle de beste plassene som finnes, men at den tar seg tid til å utforske. Og selvfølgelig så blir det noen bomturer eller bomforsøk, men plutselig så finner du jackpot. Jeg sier ikke at dette er jackpot ennå, bare fordi jeg har fått en liten fisk her, altså, men man må ut og prøve nye plasser. Jeg har fisket mye rundt omkring i Finnmark, men det er vel sånn cirka 1 million plasser igjen ennå, så jeg ikke har prøvd det. Finnmark er svært. Jeg nappa det. Der sitter den. Ja, der datt den av, tror jeg.
Fikk ikke gitt nedslag. Så jeg får gå tilbake der jeg startet. Der var det jo liv, og der har jeg også sett for mye liv fra bobilen. Derfor her er det steindødt. Ja, sånn ser det altså ut når det er fjære. Det er snart fjære. Ikke helt fjære ennå, men når jeg altså fisket nedpå her, startet nedpå her, der borte vel. Og så har jeg fisket nedover sånn, rundt tuppen og litt bortover sånn. Men det var kun her det var fisk. Men det var der steindødt. Så fisken er nok så nærme munningen. Se her, Lavan. 23.41, og nå er klokka 23.34. Men der kommer floen. Nå smeller det snart, hæ? Nå må det smelle, nå må det skje noe uti her. Jeg har aldri sett noe lignende, at floen kommer seilende sånn, altså. Det var heftig. Nei, har du sett? Hva er det? Ny plass, nye muligheter. Her har jeg heller aldri vært før. Så var greia, jeg har kjørt forbi mange ganger. Alltid sett spennende ut. Nå skal jeg prøve. Jeg har akkurat vært flo for et kvarter siden. Den er sånn sett på vei ned nå da, men den er noe høy ennå. Det ser jo veldig fint ut her. Det er ikke lett å se om det er noe fisk uti når det blåser så mye, men jeg må bare prøve det. Du kan nå prøve litt blindt av og til. Snøret er helt tørt. Jeg gir opp. Jeg er helt uinspirert. Ingen tegn til liv. Ingen tror på dette her. Helt fullstendig uinspirert. Nå er jeg på plass på en ny plass som jeg aldri har fisket, men som jeg har kjørt forbi mange ganger og sett på. Nå er det fjære om en time, og det kommer ut en stor elv der borte. En stor lakseelv. Og så er det da sånn at jeg står nå akkurat på grense elv-sjø cirka. Så jeg mener nå at jeg står kanskje 10 meter ut forbi nå. Så jeg mener jeg står på trygg grunn. Så her er jeg altså i sjøen. 10 meter oppe der så er jeg i sjøsonen. Så der må du ha fiskekort. Skal vi se hvor dypt er det uti her da. Det kommer ikke særlig mye lenger ut enn å stå på land, tror jeg. Så det har ikke mye for seg. Hele snøret. 30 meter. Jeg har lang fortom nå. Det er over 30 meter. Det er noe som kommer. Svømmende der. Helt inne der. Ser du det? Er det fisk? Er det en mink? Er det... Jeg må ta utgangspunkt i at det er en fisk. Det må være fisk. En laks er dette. Det er ikke engang.
Jeg stusset litt, tror jeg, når jeg så flua mi. Nei. Litt ut. Ha. En plog. Kan ha vært en, kan ha vært flere. Noe var det. Men det er så fint vær og vindstille sånn som nå. Så er det ikke så lenge med fisken egentlig. Da er det bare kjekt å være ute. Hvis jeg bare får se at det er noen fisker, sånn som den som gikk forbi her nettopp, så jeg har troa på at jeg kan gå an og få noe, så er jeg fornøyd. Om jeg ikke får noe da, så har jeg i hvert fall spenningen og troa. Da koser jeg meg. I hvert fall nå når det er vindstille og sol, så vil jeg jo tro at fisken er ekstra sky med å komme innpå da. Der var jeg i noe. Nå tror jeg det er full fjære. Nå er klokka 1:30, så det er 1,5 time etter det står oppgitt på å se havnivå. Men nå ser en jo ganske tydelig at det er et svært område bortpå der som har kommet fram, som er nå tørt. Og så elva den kommer langs land på denne siden, oppi der. Den er ganske brei da, men det dypeste denne går langs land her. Helt ned hit. Der fikk den myggen i kjeften på meg. Men der kommer det et eller annet plogende i hvert fall. Det er helt sikkert. Sannsynligvis en laks, eller kanskje flere lakser, som kommer, og de kommer nærmere land. Jeg tror selv ikke jeg skal stå helt frempå der. Det skremmer de kanskje. Nei, så kommer de jo finere, nå er de på skuddhold. Da ser de meg kanskje. Der går det rett og slett stort rett foran meg her nå. Ikke interessert. Det var mat der for laksen, så der går det pinlig en svær laks. Nei, for kort. Ha. Heftig, altså. Er det? Det er heftig. Det er svær en som går der. Jeg tror det er bare en. Jeg hadde en god sjanse på den, men de der vil jo normalt ikke ta i det hele tatt, altså. Men det er jo kult. Nei, der var det et eller annet. Hva er dette for noe? Et blåskjell. Et blåskjell som har tatt jiggen min.
Det er nok Diggins som har tatt blåskjellet, tenker jeg, men likevel. Catch and release på den. Nå er jeg på plass på en ny plass. Der har jeg aldri vært før. Det ser ganske spennende ut. Det er en bitte liten tidevannsstrøm. Men vi må bare se om det går an å få ut flua i denne vinden. Det har nettopp vært flo, så det skal fjære nå da. Den strømmen skal gå ut til venstre den veien. Det ser ikke ut til å være så veldig mye strøm, men det er en strøm der kanskje. Det er bare å prøve. Det er sånn man finner plasser, man må bare prøve. Forbanna med den vinden, altså. Herregud. Det er nesten ikke fiskbart uti her. Der var det et eller annet. Det går bra. Det var seien det, ja. Den har dreid litt, og han kommer rett imot. Justert litt på bakkastet mitt også nå, det var litt off. Hva sier jeg? Ja, nå er jeg på en ny plass jeg aldri har vært. Dette er en spennende plass. Klokka er 6 om morgenen. Jeg vet ikke om han kommer seg hit. Han har gått aldri så langt. Det er en stor elvemunning. Og det vaker fisk rundt omkring. Det er flo. Det har akkurat vært flo. Det er sikkert akkurat snudd. Det er noe svære som driver og vaker midt uti her da, men de er jo ikke på kasteholm da, men dette er jo en sånn type munning der fisken går inn på flo, så han er inne nå. Og så går han ut igjen. Det var ikke så gæren landing der. Dette er da en zone hvor man må kjøpe kort, så det har jeg selvfølgelig gjort. Der var han. Et eller annet smått. En liten tass. Det er altså ikke de jeg jakter på. Der var det en svær en langt ute. Håper jo at de store nå skal ut og komme forbi her da. Vi får nå se. Det er en ny plass, så det er utforsking egentlig. Alltid gøy det å prøve nye plasser. Så man er jo ikke kjent i det hele tatt, så da må man bare prøve seg frem. Se her, så fint det er her. Skikkelig god gappahuk, benker.
Det var en lapp, ja. Men det er vel bare en liten plass igjen. Vet du, det er dette navnet. Det er disse små tassene. Der var den. Igjen. Godt, men oi, der var den jo søren med. Ja, nå er jeg på enda en ny plass som jeg ikke har vært på før, som jeg skal prøve litt nå. Nå skal jeg gå ned på berget der, og så se om jeg kan se noe fisk. Men det er bare altså så utrolig fascinerende da, med denne flo og fjæren her oppe. Nå er det fjære, eller det har vært fjære for litt siden, så sjøen har begynt å komme litt opp igjen. Men her er det altså en svær vik som går helt inn dit. Det går ut og litt bort der. Og hele vika forsvinner. Altså jeg sikter på kartet fra enden der inne til sjøen der ute, så er det nesten 800 meter. Og hele denne vika her, den bare forsvinner altså når det blir fjære. Når det blir flo, så går vannet helt inn til veien der inne, helt inn. Alle steiner og alt uti her, det forsvinner, så da er det bare en stor vik. Og så fjære, så bare forsvinner hele vika, altså. Det er helt snodig, altså. Det er fascinerende. Så for dere som ikke har vært i nord, i Finnmark, så anbefaler jeg absolutt å reise til Finnmark, altså. Ja, nå sitter jeg rett og slett på et svaberg, kan vi vel kalle dette. Det er nesten som om vi var på Sørlandet dette her nå. Godt og varmt og vindstille og helt nydelig. Men jeg er altså i nærheten av en av de store kjente lakseelvene her i Finnmark. Ikke Alta og ikke Tana, men en av de andre. Den renner ut litt oppi der. Nå er det jo var det nettopp full fjære for en halvtimes tid siden. Og den inntørka vika som jeg snakket om nettopp, den ligger rett der borte. Men nå flør det jo, så nå forventer jeg at det blir noe strøm da. Dette er jo en tupp, så det er jo en sånn strømtupp, og en ser jo at det går et strømbelte allerede. Og den strømmen kan jo faktisk bli ganske kraftig. Kanskje. Gjenstår å se. Og da er det jo en typisk plass hvor sjøørreten kan stå da. Den liker jo å stå i strøm. Nei, det er jo bare deilig å være ute. Fin temperatur. Opphold. Vindstille. Nydelig natur. Og klokka er altså... Klokka er 2:30 midt på dagen. Helt nydelig.
helt stille. Der vaker han. Et eller annet. Ja, nå ble det jo skikkelig varmt her da. Det er sol og greier. Nå har jeg altså satt på en, nå skal jeg prøve å kaste litt. Nå har jeg altså satt på en mikro-jiggy. Og så har jeg altså ikke tatt med hverken linjekurv eller håv nå. Jeg er egentlig bare ute for å observere. Så det snør helt tørt da. Fisk på. Jeg tror han beit før jeg begynte å dra inn. Det er sikkert en liten sei. Den beste måten å observere på er jo egentlig å stå og fiske da. Nei, da har jeg fisk på igjen. Litt større kanskje. Dagens største sei. Det er vel det, ja. Der har den. Det er også dagens største. Ny dagens største. Nå ser denne tydelig strømstripa. Det er det fisking egentlig handler om. Å kose seg. Men det blir ofte litt for mye jag om å få fisk da. Stor fisk. Men bare det å stå og kose seg sånn som det jeg gjør nå, det er jo det beste av alt. Om det så, oi, der kom det en svær og tok en. Hvor kom den fra? Den nærmer seg en halv kilo. Her, dette må være plassen å være.
Vi tror ikke få noe sjøørret her. For du får jo aldri ha flua lenge nok ute til at noe sjøørret kan ta den. Så en tar den momentant. Sånn. Ja, nå har det altså gått en god time siden jeg sto her og filmet i stad. Da var det tørt uti her. Hele vika var da tørrlagt. Det er den ikke nå lenger. Vannet har kommet ganske langt inn. Det er fattelig så fort det både stiger og synker. Det skal jo typisk opp 2,5 meter da, så det går jo, det må gå ganske fort. Det er fascinerende. Rett og slett. Ja, da er jeg på plass, på en ny plass igjen. Her var jeg også i fjor. Her kommer det ut en elv. Først og fremst en kjøredelv. Det er midt på dagen. Det er skyfri himmel, det er steik sol. Og det er ganske god vind imot. Kommer nok så rett imot. Det er 2 andre som står ute akkurat nå. Og det kommer flere. Det er ikke optimale forhold, for å si det sånn. Det blir kanskje litt lettere å fiske når floen begynner å komme inn. Han er ennå på vei ned. Og kan fiske mer inn i elva. Nå kaster vi jo ut forbi, prøver å kaste ut forbi munningen. Det går jo stort sett ut forbi alle sånne elver, så er det en slags marbakke. Det ser den lyse kanten der ute, så det gjelder å prøve å komme ut forbi den da. Det er ikke lett i denne vinden og disse bølgene her. Får ikke være så langt ut heller. Det er bare å prøve. Det var hele snørrute. Der var den igjen. Det sier sikkert. Det var det, vet du. Det var sikkert den forrige da. Den der er fin. Vollplasser. Fin artig den der benken der, eller de benkene der. Her har de det fint. Jeg tror det blir mer spennende å fiske når sjøen kommer litt opp. Her vil steien igjen. En sei, det er jo. Den er litt større sei. Nå er fisken kommet inn. Jeg har en. Sett den av vaka. Ikke en kjempestor fisk, men over halvkiloen i hvert fall sikkert. Langt ned på der.
vet du, men det var en liten tass igjen. Men nå har jeg satt på oransje loppe. Så det tar jo. Jeg har sett et par fine ut her nå. Ja, helt greit. Men det er ingen andre enn meg som fisker. Det er litt snodig. Der sitter han jo. Den er ikke veldig stor, men den er i hvert fall ikke helt liten. 18 kilos kanskje. På oransje loppe. Nå tok jeg ikke med meg hoven, det var jo supersmart. En smellfeit, nydelig liten fisk. Ikke stor. Den er skikkelig feit. Full av lus. Skikkelig full av lus. Der. Flott fisk, full av lus. Det er snodig at de biter på den der, spør du meg. Oi, det napper. Der! Nei! Det var en fin nå, det. Han nappet flere ganger. Det var vel en liten en. Det er en svær fisk uti her. Den, ja. Oi, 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 oi. Ja, så siden det ikke var noe mer liv i den lille vika, så fant jeg ut at jeg slipper bortom her da, og prøver noen kast. Det er ikke noe folk her midt på natta. Klokka er nå 4, det er cirka full fjerde akkurat nå. Det er en på brua der og fisker, men her er det jo uhorvelig med folk som fisker da. Ja, nesten alle døgnstider. Midt på natta er det stort sett lite folk, men hva var det da? Det var seien det, vet du. De er her også. Der bak han, ser du. Hva er det? Her kan det være både laks og røye og sjøørret.
Se der. Akkurat en fin en. Hva nå det var for noe. Det samles opp nå med det fjære. Nå er det for lite vann i. Dette er jo en tidevannsstrøm, det er ikke en elv. Men nå er det så lite vann i stryket der at fisken samles opp med forbi her. En gang det blir nok vann der borte, så forsvinner vi. Det var fint der da. Veldig fint. Fin plass. Så nå på morgenen så er det jo alltid vindstille og litt og rolig og lite folk og helt nydelig. Det var seien igjen, vet du. Herregud. Der var han igjen. Nei, det var han igjen, vet du. Seien. Herregud. Det har vært kasto. Der må stå. Her kan man jo stå og se når fisken kommer opp. Det er bare å si. Hva sier han det, ja? Sier du det? Det er masse svære lakser uti der. Se. Jeg ser det sikkert dere også. Det er en sjanse til å få de der til å bite på noe. Ja, det er tvil her, altså. Se. Se. Helt interessant. Der går de.
Det er heftig, da. Sti med lakser. Rett der. Har du sett de kommer denne veien? Der kommer de søren tilbake. Oi.